Det er vennskap der, men det er ikke basert på det. Det er ikke det som trakk oss til hverandre. Vi hadde et fellesskap i musikken, og det var der vi var sterke. We wouldn't have stuck together for this long if it wasn't, you know. I think we have a genuine respect for our talents. Vi setter hverandre høyt, alle sammen. Den dag i dag, ikke noe mindre enn før, kanskje mer. Day.